Komm, wir machen uns weiter. Okay, fahren wir. Ja. Okay, gut. Bitte. YouTube! Oh yeah! Yeah! Jeg tror lille Håkon snurrer på karusell, og så går ut på YouTube. Oh yeah! Ah! Det kommer flere, jo faen! Ah! Vent, det er sangen! Cheerio! Åh, det er så fint, altså! Du tippet meg! Ja! Au! Stopp, nå! Nå skal han få! Det var ikke sånn hele hånden! Nei, det er dum! Good morning! Jeg prøver å ta en hånd av meg på riktig spår. Open the door, Jehovah, your whore. Ah! Sorry. Gi dere noe snart. Aha. Ok, et slag til på hver. Et slag til på hver. Et slag til på hver. Oh god. Ja, hvordan går det? Vegard, hvordan er formen? Går det bra med å se på Arna? Ja, det kan du gjøre vondt i morgen. Jeg har sitt merke her. Du har bare fått sånn her stikke. Du synes du har penetrert meg.